Sida, yes. God sending på Nadderud i dag, eller? Veldig. Deilig med seier. Og veldig fortjent, da. Deilig er å slå et av de antatte topplagene så overbevisende. Det er veldig deilig, egentlig. Og det viser egentlig bare det vi har trodd hele veien, og det vi har følt, at vi er et veldig bra lag, og kanskje ikke har fått helt ut det vi har inne. Og når vi nå skårer en de fire mål, og det liksom slipper oss litt løs, så er det veldig deilig. Så er du involvert i tre av de i hvert fall. Skårer en selv, to ja. Innlegg som fører til mål. Hva ja. Tenker du om egen innsats? Det flyter bra nå. Jeg synes det var bra, ja. Ja, i hvert fall offensivt. Så deilig å score og få assist, og det er jo noe jeg må bidra enda mer med. Og det er deilig å liksom få det også ut. Og så ekstra deilig mot et topplag som Mjøndalen. Korn og VM nevnte at jeg skulle spørre om feiringen din. Hva er det med denne fingeren som surrer rundt? Jeg vet ikke helt selv, Klas. Det er bare noe som kommer litt instinktivt. Så jeg får se da om det blir en greie. Det er ikke tenkt så mye på det. Skår ikke så mye, så da har jeg egentlig ikke tid til å tenke på feiring. Så er det midtbanemakker som bidrar med to scoringer i går. Og hvor viktig er det at dere på midten melder dere på nå og er med på å bidra til at det løsner offensivt? Jeg tror det er veldig viktig, fordi det har vært mye press på spissene, og de bidrar selvfølgelig veldig mye, sånn som Gift for to assist i går også. Det hadde ikke blitt mål uten det. Og så er det viktig, sånn som det spillsystemet vårt, at vi også bidrar med mål og assist. Det er mange vi kan trekke frem der med Krokstad. Vi trenger flere mål fra midtbanen, og Krokstad begynner å score mål, og det er godt å se. Og så synes jeg alle spillerne leverer en solid kamp. Gift kommer inn og gjør det bra, Oliver ser veldig frisk ut. Så det bare viser den bredden vi har da. For vi kan bytte inn på Cornelius og Fitim blant annet med flere. Og igjen da, Stabæk support bakmålet. Vi er på hjemmebane, på bortebane, overalt.